litt vanskelig å si på en måte hva en assistent gjør mange ganger, for at det liksom, ja, de der når jeg trenger hjelp til forskjellige ting. En bra assistent der bare. For Katrine så gjør jeg det hun trenger hjelp til. Det hun ikke klarer å gjøre selv med sine armer og bein. Vi lager mat, vi vasker, ordner med regninger, går i butikken, går på kafé. Alle hverdagslige ting som alle andre gjør. Jeg hadde vel Uloba med en gang jeg fikk personlig assistanse, men så gikk jeg over til kommunen mot min vilje. Men for min egen del så har jeg vært mest fornøyd med Uloba, for at de har ekstremt god peiling på hva de gjør. Uansett hva man lurer på, så er det folk der og hjelper. Men det er jo aller beste er vel det at den kan ringe når som helst, eller sånn. De har lange åpningstider på kontoret, og er man usikker, så er det bare å ringe, og så får man svar på det. Og sånn er det i hvert fall ikke i kommunen som regel, så det... Uloba er de som ordner med alle praktiske saker, med lønna mi og timelister. Veldig greit det har sånn assistentperm, der det står litt om hvordan man må forholde seg til personen som du jobber for. Litt tips og råd, og du kan ringe hvis det er noe du lurer på. Det er så mange tilfeller egentlig som den ordningen jeg har nå er bra. Og jeg kan være impulsiv, jeg kan reise når som helst, jeg trenger ikke å søke om noen midler. Så jeg tror kanskje fleksibiliteten er noe av det som er veldig bra. Det er veldig viktig at vi kommer godt overens. Det er veldig avgjørende at vi har kjemien, at vi er på en måte liker personligheten. Sånn sett, at vi liker å gjøre saker på omtrent samme måte, da. At vi klarer å kommunisere på likt nivå. Og ha en god tone. Det er det viktigste. Så jeg tror det er veldig viktig at hun får lov å velge selv. Det er folk som skal være ganske mye sammen med, og både for min egen del og for assistentenes del, så er det jo helt nødvendig at det er bra kjemi. Hvis ikke så tror jeg ikke det går i lengda. Og da er det ikke... Altså det kan jo gå, du kan jo være heldig, men satser på at man har flaks. Alt er annerledes. Egentlig det er vel det at du må forholde deg til at du jobber i et annet menneskes hjem. Ja, jeg er jo på jobb. Når jeg er på jobb, da er det jo Katrine som bestemmer hva vi skal gjøre. Sånn sett, håper jeg at hun får lov til å gjøre innimellom i hvert fall. Noe av kunsten er liksom å være minst mulig avhengig av hjelp, samtidig som den er avhengig av hjelp, da.